mitgenommen, Kiste und so Dio. Ja, wow. Ja, wow. Pusekatter. Har dere det bra? Har dere det jævlig bra? Jeg har en jævlig god nyhet til dere. All kjedelig rock herved kansellert. For i kveld så det nemlig en historisk dag. Norges aller, aller, aller beste rockevokalist fra New York City og heter Tony Harnell. Og etter mange år på feil side av dammen han nå endelig tilbake der han hører hjemme. Yeah!